Hei hei! Anne-Helen Takita her. Velkommen til denne videoen hvor vi skal følge Mario som forbereder seg til første skoledag. Dette er Mario. Mario er 6 år. Han skal begynne på skolen om ei uke. Det er spennende. Mario er spent på hvem han skal gå i klasse med. Han kjenner mange fra barnehagen. Han vet at han skal begynne i samme klasse som Vidar. De er bestevenner. I dag skal Mario og mamma gå i butikken for å kjøpe utstyr til skolestart. Når man begynner på skolen, er det noen ting man trenger. Mario og mamma har fått et brev fra skolen med en utstyrsliste. Det er spennende å se hva de finner i butikkene. Mange steder er det salg for skolestart. Mario trenger en skolesekk. Det er mange fine skolesekker i butikken. Han liker veldig godt to av sekkene. Den ene er blå. Den andre er gul. Mario velger den blå sekken. Nå skal mamma og Mario se på skrivesaker. Mario trenger et pennal. Pennalet skal være enkelt og ha en glidelås. I pennalet skal han ha blyanter og fargestifter. Han får også 3 viskelær, en blyantspisser og en linjal. Disse kan også ligge i pennalet. På utstyrslista står det også at han trenger en drikkeflaske. Det har han allerede. Mario fikk ny drikkeflaske og matboks av farmor til 6-årsdagen. Av mormor fikk han en ny T-skjorte som han skal ha på seg til skolestart. Den nye T-skjorta er veldig fin. Han gleder seg til å vise den til de andre barna første skoledag. Mario gleder seg veldig til skolestart. Det er gøy, men også litt skummelt. Det kribler i magen. Mamma sier at det er vanlig å ha sommerfugler i magen. Mamma er også veldig spent. Det er utrolig rart at Mario har blitt en så stor gutt. Nå har de en skolegutt hjemme. Mamma er veldig stolt. Første skoledag har Mario og mamma pyntet seg. Mario har på seg den tøffe T-skjorta og den nye sekken. Mamma tar bilder av den store skolegutten sin. Så tar de hverandre i hendene og går til skolen. For Marios første skoledag. Dersom du likte denne videoen og har lyst til å lære mer norsk med Norsksonen, da må du huske å abonnere på Norsksonens YouTube-kanal. Vi ses i neste video.